Hei alle sammen, nå filmer jeg igjen, så nå har jeg en kinderegg som det er tre kinderegg inni den boksen. Så, hva er det inni den? Kanskje det er det her, eller den vanskelige biten. Så vi får åpne og se. Motorsykkel! Nå ligger alle lekene Jeg er på laget. Og jeg er så. Og jeg er på laget. Og jeg er på laget.